jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Hei alle sammen, nå er klokka snart 8:45, og jeg blir snart hentet av en venn. Plukk meg opp til skolen, og jeg ser helt dev ut, for jeg har ikke en dritt på leppa, men det skal jeg ha. Og jeg vet ikke egentlig hva jeg tok på meg da, men... Jeg tror vi bare snakkes egentlig når det skjer litt. Jeg skal jo bakke julekake med fem min. Det er kronkaker og sånt. Du bare ringer 46681. Håper ikke det var ditt ekte nummer. Nå har vi julequiz, altså. Så da bare lager jeg den. Beste glassen i verden. Vil dere hilse hjem til mamma og pappa? Hei, Kristina til Marius, hvis du ser denne. Marius er veldig glad i deg. Hva med Metallica? Jeg hører ikke på sånn musikk, sier. Oi, jævlig. God jul! God jul! Kom med da! Livet! Jeg vet faen ikke hva jeg skal si en gang. 60 000 mennesker. Jeg greier ikke å si noe, for jeg skjønner det ikke. 60 000 mennesker er jævlig mange folk. Det er jævlig mange. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er utenom 1000 freaking fucking march. March? Jeg hadde aldri i verden fått 60 000 hvis ikke det var for dere, fordi det er jo dere som obviously abonnerer. Jeg var på Nobels fredspriskonserten, det var 8 000 i salen. 60 000, en så liten del av hvor mange som følger meg. Tenk å ha 60 000 mennesker, tenk å ha alle dere som abonnerer i et rom. Et jævlig svært rom. Tanken er hver gang, nei, det er ikke sant. Og når jeg sitter og ser på det her tallet, 60 000 mennesker. Og det er så vanskelig å se for seg så mange folk. Og det er dritvanskelig for meg å se for meg så mange folk et eller annet sted. Det er kjempevanskelig, og jeg tusen hjertelig takk hver og en av dere som har trykket på abonner-knappen, til hver og en av dere som ser videoene mine, til hver og en av dere som ser Instagram-bildene mine, ser my-storyen min, støtter meg hver dag, sier fine ting. Jeg setter så jævlig stor pris på hver en av dere, og uansett om ikke jeg svarer dere på en melding, jeg leser det, og jeg er så takknemlig, og jeg mener det, dette er det jeg virkelig vil drive med resten av livet. Kanskje ikke jeg sitter her som en 40-åring og driver med YouTube, men noe innen det her, og jeg brenner så sykt for det med YouTube, og jeg kunne fader meg droppa alt for å drive med YouTube, nesten like. Jeg hadde aldri i verden greid noe av det her uten dere, så tusen millioner, hundre takk. Jeg er så glad i dere. Nå så har jeg fått på meg den nye kosegenseren min.
Det kommer video på den. Da tenkte jeg å prøve å filme briller i dag. Jeg vet at det blir veldig gjenskinn. Jeg er liksom så lei av å ha de her brillene og ikke vise det på YouTube sånn ordentlig. Så nå så skal jeg filme Junkyard Haul, så jeg gleder meg veldig mye til det. For jeg er så fine klær denne gangen, og det er ikke sånn kjempemye, så det blir slitsomt å se på. Så nå er klokka ett, og det er kjempetidlig på dagen liksom. Jeg ble jo ferdig på skolen klokka 11, siden det var juleavslutning i dag. Nå sitter jeg bare og ser på YouTube, og jeg har nettopp filmet. Jeg tror jeg sa jeg gjorde det i sted. Så greia er at jeg må pakke baggen min i dag til at jeg skal sove hos Andreas i natt og så til Oslo i morgen. Og jeg skal i bursdag i kveld, så jeg har ikke funnet ut hva jeg skal ha på meg engang. Så det blir litt sånn... Nå så har jeg satt noen postiser i varmen, som jeg sa i går. Og hvor er huset nå? Det er selfie? Nei, ikke ta bilder. Jeg tar ikke bilder engang. Dette er en av kanskje de daffeste dagene jeg har vært borte i. Jeg har bare ligget daffa hele dag. Jeg skulle egentlig tatt ut av oppvaskmaskinen 3 timer siden. Det har jeg ikke gitt i. Nå skal jeg ned og gjøre det. Hva gjør vi? Christmas tree. Oh, Christmas tree. It is a purple tree. Her er da kjæresten til Katinka i engelform. Også. Der, ja. Nei, men han må jo ha det i juletreet noen ganger sett, tror jeg. Nei, sier du det? Nå har vi sminket oss og gjort oss klare til bursdag. Hallo. You guys. Vi må finne kar. You guys. Det er krise, Katinka. Men som sagt så gidder jeg ikke å filme i bursdagen. Fordi som Katinka, sagt så er det alle cool der. Ja. Snakkes. Men jeg har det. Hallo, sånn. I dag er det 17. desember. Nå skal jeg sminke meg for å ta toget til Oslo om en time. Well, I'm all for... Så nå har jeg sminket meg, og nå skal jeg ned og spise. Jeg er hos Andreas, og derfor er liksom ikke mitt bad. Nå er vi klare til å dra. Jeg har bakt meg ikke. Hæ? Så farmor sitter på den mest bakkerste toget, så tror hun henter vognen. Da åker vi. Javel. Nå er jeg på togstasjon. Går jeg ved siden av et jævlig peppepakketog. Møter farmor på toget. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Og formen er på dom, her er for. There's a bright star shining tonight. I have never seen before. Makes the snow come alive with a light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you. Nå er vi på Peppes Pizza. Oi, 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 på brennene med fingeren. Og nå har jeg bestilt en Cæsar kyllingsalat. Og hva har du bestilt? Jeg har bestilt en hamburger. Så nå venter vi på maten. Come out with me tonight. On a Christmas stroll. Nå så er vi nødt til å spise på Peppes. Og nå sitter jeg på do på Peppes, eller er på do, fordi jeg skal på do. Det er så koselig at så mange kommer bort til meg. Jeg blir helt overrasket hvor mange som kjenner meg hjemme ved bare å se meg gå forbi, eller bare se meg på avstand. Så tusen hjertelig takk til hver og en av dere som har kommet bort. Det betyr veldig mye for meg at dere kommer og sier fine ting, og nei, jeg blir kjempeglad. Når jeg kommer igjen, så skal jeg ha en haul, eller... I vloggen skal jeg vise dere hva jeg kjøpte meg selv i dag, for jeg har kjøpt litt meg selv, fordi jeg hadde lyst til å shoppe litt. Jeg beklager at jeg ikke får ut. Det er opptatt, jenta mi. On a Christmas stroll. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Herregud! Og her kan du huske på. Life is much too short. To let it pass us by. Hei! Og så må dere si hva dere heter da. Jeg heter Kristine. Jeg heter Ida. Og dere er kjempesøte følgere altså. Tusen takk. Nå er hjemme. Jeg har fått deg pakke. Og jeg tenkte vi kan åpne denne pakka sammen. Det er fra en som heter Herman. Og jeg skriver Instagramen hans her. Han er veldig flink, for han driver med fotografering og sånn. Så vil jeg anbefale til å følge. Jeg fikk den ut, liksom. Så det er en sånn gorillapod som jeg skrur fast på kameraet. En sånn som jeg har vist før, bare den her er original og ekte og skitbra. Skal jeg bruke den her med en gang? Det blir mye lettere for meg å holde stødig. Jeg tenkte at jeg kunne ha en liten innkjøpsvideo for dere. Her blir bare liksom helt tannpusten, jeg løper opp trappa. Det som jeg kjøpte meg selv, som ikke er julegaver eller noe sånt, så det blir sånn. Så vi kan starte med monkey, sokker, og det her er verdens kuleste sokker. Det var 3 for 2. Sånn her er en pus. Her er en pus. Sjokk. Det her er hunder i en regnbue. De ropte til meg og sa hjelp oss. Var jeg innom Urban Decay. Og da kjøpte jeg meg en ny All Nighter Makeup Setting Spray. For den her har jeg hatt, men jeg har brukt den opp. Så nå kjøpte jeg den store versjonen, for jeg hadde den lille sist. Den er oljefri, som er veldig bra, fordi hvis jeg sprayer på olje på vippene mine, så dette gir fortere av. Nå var jeg på Lush, og så kjøpte jeg meg 2 badebomber. For det ser så søte på. Luxury Lush Pud. Og den ser sånn her ut. Kjøpte jeg en annen som heter Mistletoe. Den ser sånn her ut. Og så får jeg egentlig den her i julegave, men siden den skal oppbevares i kjøleskapet, så kunne ikke farmor eller hun mente at hun kom til å glemme den. Så det her er Don't Look At Me facemasken. Det er bare sånn ut. Ja, den ser sånn her ut. Og så var jeg på H&M, og da kjøpte jeg for 400 kroner. Og mesteparten er gave til mamma og sånn. Og jeg bare tar og viser det jeg kjøpte til meg selv. Clay Glow Mask. Dere har kanskje hørt om de her maskene, som er fra L'Oreal. Jeg tror det er 3 stykker. Så jeg tenkte å prøve den her. Dette er, den skal removes impurities og gi glow. Så kjøpte jeg en øyneskygge fra H&M. Jeg synes H&M-øyneskyggene er veldig bra. Den her er fargen Chin Chin. Så den ser bare sånn her ut. Fargen er amazing. Den er ekstremt fin. Det er liksom en sinnssykt fin sånn, jeg tenker sånn nyttårs. Jeg bare tenkte nyttår med en gang. Hvis dere vil ha en nyttårssminkevideo, noe som jeg egentlig ikke hadde tenkt å lage, så kan jeg godt gjøre det. Jeg tror jeg har laget en look. Så var jeg på Urban, og da kjøpte jeg noen Stans, om jeg sier det sånn, sokker. Fordi de her er dritkule, og det her er sånne sokker som gjør at man ikke svetter, mener jeg. De ser sånn her ut. De er dritkule, og de koster 150 kroner. Og så kjøpte jeg en ting som jeg har fra før, bare en annen farge, og det er den her genseren. Jeg har den her i grå, hvit og svart. Jeg så den, og jeg bare, fader, jeg må ha den, altså. Så ja, den her koster 650 kroner. Og ja, det er dyrt, men Adidas is totally worth it. Og så var det en person som kastet fra seg masse kattemat på Oslo S i rulletrappa. Han bare kastet det, så da tok jeg med det hjem til kattene mine. God gjerning. Nei, da er det ikke noe mer, for det andre er gaver. Så nå så skal vi lage taco, og så skal vi spise. So take a leap of faith and give this arms a try. So won't you come out with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town. It's a lovely sight. Yes, come out with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town. It's a lovely sight when the city's in this gown. So come out and take a Christmas stroll with me tonight. So come out and take this Christmas stroll with me tonight. So come out and take a Christmas stroll with me tonight.